Ok, da har vi CJ i hvit gi, Arnold i sort gi. Dette blir en treningskamp som kom eller veldig overraskende på CJ. Vi filmer disse tingene i litt uformelle treningssituasjoner, så... CJ hvit gi her, svart belte. Har en veldig offensiv stil. Arnold i sort gi, også offensiv stil, men litt, skal vi si, litt mer metodisk. Det blir feil ord, men tar tingene litt mer med ro enn det CJ liker. Nydelig mount-forsøk av Arnold her. CJ igjen superrutinert, klarer å få underhooken tilbake, scrambler seg opp. Nesten opp til en single leg. Veldig bra stopp til Arnold her. Men kampen er ikke helt over. Arnold kontrollerer hofta til CJ, noe som ikke dere kan se fra den kameravinkelen dere har, men jeg kan se det. Nydelig escape av CJ. Turtle. Og Arnold saved by the wall. Saved by the wall, og vi starter i halvgard. CJ tror jeg prøver å sette opp en Kimura. Og Arnold her prøver å få satt opp deep halvgard. Prøver å stoppe beina til CJ mot å ta tak i lapellen. Nydelig backstep fra CJ. Rett inn i side. Og isolerer armen på motsatt side med sine egne bein. Og er nå klar for finish. Helt textbook dette her. Først posisjon. Isolere en arm. Og så jobbe for submission. Og nydelig Kimura avslutning der. Tatt rett ut av læreboka. Så Arnold litt utålmodig fra halvgard. Åpnet halvgarden sin. CJ backstepper ut. Rett i sidekontroll. Som sagt, se den sekvensen om igjen. Rett ut av læreboka. Arnold nå klar ute for hevn. Rett på en single leg. Inn i et ganske dårlig guardipull-forsøk, om jeg skal si det selv. Må være litt kritisk også. Litt utålmodig. Men det er ikke ufarlig. Så det kan ende bra. CJ sprawler ut dette lapellgrepet til Arnold. Får kampen tilbake i stående. Dyp halvgardpull igjen fra Arnold. Se hvor flink CJ er til å stoppe denne foringen av lapellen gjennom. Vet nøyaktig hva som skal foregå. Dette er en hard kamp for Arnold. Vanskelig å få space. CJ, veldig tight, kreativ spiller. Ser etter en del litt uorthodoxe submission fra uorthodoxe posisjoner. Får nå begynt å sette opp Kimuraen sin igjen fra halvgard. Da er vi jo på en måte inne i et Kimura trap system. Dette er ikke ufarlig for Arnold. Ja. CJ gir opp Kimuraen. Går tilbake til litt mer tradisjonell passering. Dype underhooks her, jeg vet det er masse press. Ikke lett for Arnold å bevege seg her, men han får armene imponerende tilbake fra disse dype underhooksene. Får nesten space til å komme ut, men CJ på sikt blir for tungt. Det er så tungt å ligge under her når alt dette presset blir lagt på en. Og denne gangen var det ikke saved by the wall, men saved by the ball.
En nydelig americana kom helt på slutten der, men tiden ute.